Etter å ha jobbet 11 år som lærer, så vet jeg at det å stå i et klasserom og skulle lede en klasse som ofte består av veldig ulike individer i læringsprosessen, det er kjempespennende og veldig krevende. Og når man i tillegg vet fra forskning, for eksempel som Hatties metaanalyse fra 2009 sier, at det er læreren og hennes måte å tydelig lede undervisningen og det å skape positiv støtte og gode relasjoner, det er noe av det som gir høyest læringseffekt, da kjenner man på ansvaret. Klasseledelse, eller læringsledelse, som også er et begrep jeg liker godt, er jo krevende nok i et tradisjonelt perspektiv, altså innenfor et klasseroms 4 vegger. Men dagens lærere må jo være klasseledere i mange ulike varianter og situasjoner, både innenfor det her tradisjonelle klasserommets 4 vegger, men også i det teknologirike klasserommet, som fremdeles kanskje er et fysisk klasserom, der elevene kanskje sitter med 1-til-1 enheter. Kanskje må man være klasseleder i et helt virtuelt klasserom, sånn som denne MOOC-en her. Men de fleste av oss beveger seg jo mellom det fysiske og det digitale, og veksler altså på de ulike klasserommene i så måte. I hvert fall hvis man tar i bruk digitale plattformer som for eksempel Teams. Nå er det viktig for meg å understreke at selv om Teams er tema for disse videoene, så er det selvfølgelig andre løsninger som også gjør det samme, som er denne blandingen mellom et slags LMS og et sosialt medium og en læringsressurs. Så selv om vårt fokus nå er Teams, så vil jeg jo at man skal tenke overførbare prinsipper, mer enn å binde seg til noen løsninger eller tjenester. Men tilbake igjen til klasseledelse. For det er kanskje sånn at det er mer krevende å være klasseleder i teknologirike og digitale omgivelser. Eller kanskje man bør modifisere seg og si at det i hvert fall er annerledes, fordi premissene er så ulike. Eller er det egentlig de samme premissene for god klasseledelse uansett hvilket miljø du befinner deg i, fysisk eller digitalt? Jeg skal ikke late som at jeg har alle svarene. Jeg skal ikke engang late som at jeg stiller alle de relevante spørsmålene. Men målet med de 2 undervisningsvideoene som handler om klasseledelse og Teams, hvorav det her er video nummer 1 av 2, det er: jeg ønsker å peke på noen sider og gi noen erfarings- og forskningsbaserte råd som gjelder klasseledelse, da i kombinasjon med Teams som et virtuelt klasserom, og å sette i gang noen tanker og refleksjoner, noen ideer hos dere, som forhåpentligvis kan brukes i egen praksis, på egen skole, for å utvikle egen klasseledelse eller læringsledelse om du vil. I pedagogisk litteratur og forskning så gis det litt ulike definisjoner av klasseledelse. Og det er jo et begrep som favner mye. Jeg tenker at jeg vil ta utgangspunkt i 2 definisjoner. Den ene er fra en stortingsmelding fra 2009-2010 som heter Tid til læring, og det andre er Senter for IKT, eller det som før het Senter for IKT, som nå er en del av UDIR, sin definisjon. Stortingsmelding 19 sier at klasseledelse handler om at lærerens arbeid i klassen innebærer pedagogisk ledelse for hele elevgruppa, parallelt med læringsarbeid for den enkelte elev. Og Senter for IKT har på en måte tatt denne teknologirike ramma og lagt rundt, og sier når begrepet klasseledelse brukes, menes det i denne sammenhengen ledelse av læringsaktiviteter i alle læringsmiljøer i og utenfor klasserommet, særlig hvor teknologi tas i bruk i stort omfang. Så la oss se nærmere på de 2 hovedsidene ved å være klasseleder i Teams. Og 2 spørsmål som jeg mener det er ekstra viktig å stille seg. Nummer 1, hvordan legge til rette for et godt virtuelt læringsmiljø. Nummer 2, hvordan legge til rette for den enkeltes læring. Og spørsmål nummer 1 blir adressert i denne videoen, spørsmål nummer 2 i video nummer 2. Å legge til rette for et godt læringsmiljø. Relasjoner, regler og struktur. Bruken av Teams, altså både omfang og måte, behovet for tydelige regler og føringer og så videre, vil jo selvfølgelig avhenge veldig mye av elevenes alder og modenhet, og de rammene man har rundt. Når det gjelder relasjoner, så viser jo forskning at gode relasjoner mellom lærer og utgangspunkt gir større sjanse for å lykkes med elevenes læringsarbeid. Og gode relasjoner skapes jo i klasserommet det fysiske. Men jeg tenker at det er viktig også å tenke på å skape gode relasjoner i det digitale klasserommet. Elevene må oppleve å bli sett, anerkjent og føle seg trygge uansett. Jeg tror derfor at før man begynner å ta i bruk Teams, så er det viktig å starte med å skape trygghet.
Snakk med elevene om verktøyet. Snakk med dem om formålet med å ta det i bruk. Avklar forventninger, kanskje om arbeidsmåte, om bruk, om kommunikasjon osv. Så har jeg også tro på at det er viktig å ha en god og grundig opplæring av elevene. For å kunne føle seg trygge og kunne delta på en god måte i klasserommet ditt, så må man jo også føle seg trygg. Kanskje kan man lage noen felles klasseteamregler sammen med elevene, som kan handle om hvordan man skal kommunisere med hverandre i teamet, hvem som skal ha ansvar for hva, hvem som skal få lov til hva, når man kan forvente at læreren er tilgjengelig, altså bli enige om noen regler og rutiner. Og så kan man jo legge de reglene for eksempel inn i innholdsbiblioteket. Et annet viktig spørsmål omkring Teams som jeg vet at raskt dukker opp hos lærere, det er struktur. Altså, hvordan skal jeg som lærer, eller vi som skole, strukturere klassetimet for elevene? For akkurat sånn som du organiserer et fysisk klasserom, så må man jo også organisere det virtuelle, sånn at elevene vet hvor de skal finne ting, de vet hvor de skal få levert oppgavene, de vet hvor de kan stille spørsmål, de vet hvor de kan samarbeide, og så videre. Jeg tror det er viktig å ha en gjenkjennelig struktur, både i teamet og i klassenotatblokka, for team og klassenotatblokk går jo hånd i hånd i et klasseteam. Noen viktige spørsmål som jeg vet av erfaring at det er lurt å diskutere, og som kanskje bør løftes faktisk til skolenivå, eller i hvert fall i et fagteam, hvis man jobber flere sammen om en klasse, det er jo hvordan organiserer du fagene? Skal du organisere det etter fag, eller skal du organisere det etter trinn? Min erfaring etter å ha reist rundt i Norge og hatt en del opplæring i Teams og klassenotatblokk, det er at det ofte er de minste som har et team per trinn, mens jo eldre elevene blir, og når man kommer opp på ungdomsskolen, på videregående, så er det som oftest ett fag per team. Et annet spørsmål er jo å diskutere i hvor stor grad skal de her teamene og klassenotatblokkene være like, og dermed gjenkjennelige for elevene. Skal det være sånn at alt er likt alltid, eller skal det være sånn at hvert fag, hver lærer har sin egen art på en måte, og skal få lov å få frihet til å utforme etter ulike faglige behov og arbeidsmetoder? Skal alt arbeid foregå bare på Teams, eller skal man ha andre kanaler å forholde seg til, som et annet LMS, e-post, transelpost og så videre? Så det å ha tydelige pedagogiske tanker omkring struktur, og ikke minst å kommunisere det her til både elever og foreldre i tillegg til lærergruppa, det er kjempeviktig. Så å ha fokus på relasjoner, på regler, på struktur, akkurat som i et ordinært klasserom, er like viktig for å legge til rette for et godt virtuelt læringsmiljø. En annen og svært sentral side i et verktøy som ikke finnes i det tradisjonelle klasserommet, det er jo det her med samtaler og chat-funksjonen. Det er noe som er ganske annerledes fra å være klasseleder i det fysiske og det digitale klasserommet. Samtaler og chat er kjempesentrale verktøy i Teams. Men det er også de verktøyene som krever mest kritisk refleksjon og vurdering. Det har jo mange fellestrekk med sosiale medier, og kanskje er det igjen stor forskjell på om elevene man jobber med på en måte har kastet seg ut i den sosiale medieverdenen, eller om de er for små til det og ikke har møtt den verdenen enda. Noen hovedutfordringer, sånn som jeg ser det, det er jo, og som jeg også vet at lærere har opplevd, det er jo elevene går bananas. De blir opphengt i utenomfaglige aktiviteter. I samtaler så skriver de og skravler og sender 100 emojis til hverandre eller gifs. Chatten kan jo også brukes selvfølgelig til at elevene kommuniserer at de fyller opp tida med utenomfaglige aktiviteter. Det kan jo også være en fare i samtaler for eksempel å forsterke litt sånn hvem som er populær og ikke, fordi man kan jo gi likes, eller man kan bygge opp om noe som kanskje er et litt negativt problem i klassen fra før av. Det her med nettmobbing og at elevene er stygge mot hverandre er jo også en hovedutfordring og noe man skal tenke på og ta på alvor. Samtaler er jo litt lettere å overvåke, fordi der er jo læreren inne og kan lese hva som skjer, mens chatten er litt vanskeligere ettersom du som lærer ikke ser hvem som chatter sammen automatisk. Det finnes jo også noen mulige tiltak. Man kan dempe elevene, som jeg viser i en av videoene. Man kan stenge chatten på organisasjonsnivå, altså for absolutt alle. Men jeg personlig er litt usikker på om denne type forbud hjelper. Og kanskje spiller igjen alder en viktig rolle. For hva hjelper det å stenge chatten hvis man har elever som er på andre sosiale plattformer? Derfor tenker jeg at man kanskje må vri litt på det og tenke at her ligger det noen muligheter.
Kanskje det her en gyllen anledning til å jobbe med holdninger og jobbe med digital dømmekraft, særlig personvern og opphavsrett. Teams et lukket rom, altså det begrenset med deltakere, du har større oversikt som lærer. Så kanskje kan man heller bruke Teams og samtaler og chat til å snakke med elevene sine om hvordan kommuniserer vi egentlig på nett. Hva egentlig forskjellen på å snakke fag og snakke fritid? Så i samtaler så kan jo da læreren være til stede. Læreren kan være en god rollemodell, læreren kan veilede, kan hjelpe elevene, kan snakke med dem, få dem til å forstå denne tjenesten, og dermed gi dem noen overførbare prinsipper til andre sosiale medier og tjenester. Gjennom samtaler kan man altså jobbe eksplisitt med å øke elevenes digitale dannelse og digitale selvdisiplin, som handler da om at man skal klare å jobbe fokusert med faglig arbeid når man skal det. Når det gjelder nettmobbing, så finnes det faktisk forskning som sier det, at hvis elevene mer digitalt kompetente, så takler de også nettmobbing bedre. I kapitlet «Hvordan forstå og forebygge digital mobbing» fra boka «Digital dømmekraft», så sies det, eller der trekkes nettopp digital dømmekraft og digital kompetanse fram i en studie som heter EU Kids Online, som positivt for å håndtere situasjoner med digital mobbing. De fortsetter å si at de barna som har begrenset med tilgang til teknologi hjemme, de trenger at lærere gir dem veiledning, gir dem tilgjengelig utstyr også for å øve seg, fordi økt digital kompetanse lik økt håndteringskompetanse for potensielt skadelige hendelser på nett. Og i tillegg til å jobbe med denne digitale dømmekraft-biten, så kan man jo også skape arenaer der elevene kan be om å få hjelp av hverandre, altså være aktivt involvert i eget læringsarbeid og i andres. De kan stille spørsmål til læreren, til hverandre. Man kan bruke samtaler til faglige diskusjoner, ledet av deg eller initiert av deg, eller kanskje også elevene noen ganger. Og man kan også bruke chatten til å lage faggrupper som elevene kanskje inviterer inn deg som lærer i, der de kan dele dokumenter og samhandle og samtale. I samtaler og chatverktøya så ligger det altså mange utfordringer, både praktiske og etiske, men også muligheter for å legge til rette for å jobbe med viktige ferdigheter og prinsipper fra den nye overordnede delen av læreplanen, som for eksempel da livsmestring, demokrati, medborgerskap og etisk bevissthet. I forbindelse med at jeg skulle lage den videoen her, så spurte jeg noen lærere på Facebook-gruppa som heter Microsoft Teams i skolen om deres tanker og erfaringer rundt klasseledelse og denne type læringsplattform. En av dem sier: Det opp til oss voksne å være gode rollemodeller samt å veilede elevene i en sånn plattform. Det som i andre sosiale plattformer eller medier. Vi voksne må vise at vi interessert i tillegg til å snakke med dem om bruken. Her har man kanskje muligheten til å være gode eksempler for foresatte, slik at flere foresatte kan se hvor viktig det å komme på banen når det gjelder barnas bruk av spill og sosiale medier. Bry seg, være interessert og å veilede når det trengs. En annen lærer sier: Når det gjelder likes, så har det blitt en måte å si takk på hos oss. For eksempel hvis en elev lurer på tidsfrister, hva som egentlig var leksa og så videre, så liker de automatisk svaret. I forhold til det digitale klasserommet så går jeg foran og åpner opp for at elevene mine kan ta kontakt på Teams om de har spørsmål rundt den delen av prosjektarbeidet de gjør hjemme. Jeg etter klassen og grupper av elever om jeg skal gi beskjeder av generelt grunnlag. Så hvilke krav har vi når vi kommuniserer fremover? Med respekt, hjelpsomhet, delaktighet, effektivitet. Da kommer også emojis og ikke minst bitmoji inn, og det vil stille krav til at vi har felles forståelse for hva de ulike emojiene betyr i tilbakemeldingene. Bruken av bitmoji kan gjøre det lettere å stille spørsmål en ellers ikke hadde turt å spørre, og kommunisere tanker en litt redd for at andre skal synes dumme, min teori da, så derfor skal vi teste det ut. En tredje lærer sier: Elevene fikk Teams. Jeg gjennomgikk klassenotatblokka og filer med dem. Etter 5 sekunder rant det inn emoticons og nonsensmeldinger i samtalefeltet. Vi hadde en diskusjon som jeg ledet om hvilken informasjon som skulle være fremtredende her, og da ble det mitt domene, og elevene kunne komme med spørsmål og kommentarer til det jeg la ut her. Så oppdaget de chatten. Her ble det straks opprettet ulike grupper som ikke hadde noe med læring å gjøre. Chatten fortsatt åpen, men det ikke lov å lage grupper uten å spørre meg. Nå det 1 klassegruppe og 3 grupper som jobber sammen om fag. Vi starter opp nå læringsbrett til alle, så etter et par uker har jeg nok flere erfaringer.
Jeg er en tydelig klasseleder.